Jeg har lyst til å ta to refleksjoner knyttet litt til Jan Fredrik sitt innlegg. Først, som mer av en slags sånn overordnet. Det første synes jeg, som egentlig en utfordring til samfunnsvitere. Den norske autonomien i arbeidslivet er betydelig. Det er sånn at vi forventer at en snekker som er på en jobb skal håndtere det selv. Det trenger ikke være en leder som henger over skuldra på den hele tiden, i den grad snekkeren kommer selvfølgelig. Og det er et gjennomgripende for hele det norske arbeidslivet, at vi har stor tiltro til at den enkelte skal kunne evne å utføre sitt arbeid. Det har noen voldsomt store styrker. Vi har ikke et russisk arbeidsliv, men har samtidig noen voldsomme svakheter, særlig innenfor det fagfeltet her, fordi at vi har en lang rekke behandlere som synes at ledelse det noe herk. Jeg er min egen leder, og det skal jeg fortsette å være til jeg dør. Og hvis noen legger seg bort i det, så skal jeg murre fælt. Sånn at i det spenningsfeltet der, har vi kikket for lite. Det er en motstand i feltet mot faglig ledelse. Det andre er den manglende begeistringen i fagfeltet for å systematisk innhente hva brukeren faktisk mener. Jeg var på en konferanse i Nord-Norge, hvor det ble diskutert det med pakkeforløp, og hvor en leder fra en institusjon sa at behandlerne og de av seg synes at det der med pakkeforløp var greit nok, med unntak av det med å bruke feedback-verktøy. Fordi at det at pasienter skulle fortelle hvordan de var fornøyd med behandlingen som de ga, det var faktisk det vanskeligste ved hele pakkeforløpet. Så langt hadde de ikke innført feedback-verktøy. Sånn at vi har noen utfordringer med en del av kulturen i de tjenestene her, som ikke bare gjelder spesialisthelsetjenesten, men også gjelder kommuner. Skal vi se der, ja. Hva skal jeg snakke om? Altså, ROP-gruppa er jo todelt. Det er dem som har psykisk helse og rusutfordringer, som er ganske mange, men ikke nødvendigvis veldig alvorlige utfordringer. Og så har vi da dem som har alvorlige psykisk helse- og rusutfordringer, og det er cirka en fjerdedel av hele ROP-gruppa, hvis den tenker innenfor brukerplan. Og da utfordringene er alvorlige, og som regel på en lang rekke livsområder. Og jeg vil i hovedsak snakke om den siste gruppa. Og så er jeg veldig glad for at det innlegget her da blir lagt ut på rop.no, selv om da Sverre var forhindret mulighetspunnet at de har stengt ned sola på grunn av brand, så har jeg sannsynligvis for mye innhold til at det går an å ta det med ro, sånn at dere kan da kikke på det etterkant. Hva er en kommunal suksess? Altså, er det det at den har fått mer ressurser? Er det det at den har fått færre lovbrudd, som jo selvfølgelig da Jan Fredrik vil være begeistret for? Er det sånn at den har klart å lage et tilbud, sånn at den over tid får færre med behov? Eller er det sånn at flere får dekket behovet sitt? Eller at den får dekket behovet sitt i større grad? Eller er det sånn at brukerne er mer tilfreds? Og jeg tenker at alle de her er jo relevant, og sannsynligvis langt flere enn det, både for den enkelte kommune og for brukeren. Det som er poenget mitt er egentlig at en kommune må sette seg noen mål. Hva er det vi vil oppnå med de tjenestene her overfor den ROP-gruppa? Hva er det når det gjelder bolig, arbeid, inkludering, sosialt liv, you name it. Og så evaluere eventuell endring systematisk, og da handle ut fra de evalueringsresultatene. Vi ser det her, Robert. Sånn. Jeg ble litt tørr i munnen. Vi ser. Da jeg en gang i tiden holdt på å ha publisert sånne vitenskapelige artikler, så var det en som het Robert Adey, som sa at når det gjelder forskjellen på en vitenskapelig artikkel og en kriminalroman, er at i en vitenskapelig artikkel så skal vi vite på side 1 at det var Butleren som gjorde det. Sånn at jeg tenker at jeg da skal si noe om hva, nå sier jeg, hva er det egentlig jeg har tenkt å snakke om? Og så kommer jeg til å gjenta det helt på slutten, her er det jeg snakket om. Så det er imellom egentlig substansen. Men det som er en nasjonale tilstandsrapport, jeg skal gå gjennom litt etter hvert, viser da et felt preget av store utfordringer og lite endring over tid. Det er litt som det Jan Fredrik sier. Og en hovedpunkt er det med mangelen på egnet boliger.
Og det med fra prosjekt til drift, det her jo et felt som hvor mye av innovasjonen skjer gjennom prosjekter, gjerne statsfinansiert. Hvordan får vi det der inn I ordinær tjeneste? Samtidig så det mange tjenester som har tilfredsstillende eller gode tjenester som viser at det faktisk mulig. Og det gjøres mye bra arbeid lokalt, metodeutvikling, implementering, og for den slags skyld og dreining I tenkning, sånn som det at vi tenker mye mer at folk skal være I arbeid, ikke bare drive en annen form for aktivitet. Vi tenker mye mer et recovery-perspektiv, altså hva det som viktig for deg I livet ditt. Vi har ansatt erfaringsmedarbeidere I rundbøt, og så videre, og så videre. Sånn at det skjer mye samtidig som da Jan Fredrik og Co. påpeker at det utfordringen, det skal komme tilbake til. Hvis den da bruker brukerplan 2018 som en kilde, hva vet, kan vi vite da? Cirka 5300 I det kan kalle alvorlige rupgrupper. Det cirka 10% av dem som kartlagt totalt innenfor det kommunale rus- og psykisk helsearbeidet. De har da alvorlige eller I kombinasjon med moderate problemer på både rusmiddelbruk og psykisk helseområde. To tredjedeler av dem alvorlig på rus, eller rød på rus. Og definisjonen på rød I brukerplan at du har svært omfattende bruk av rusmidler, svært alvorlige konsekvenser for daglig fungering, helt grenseløs, du ikke klarer å forutsi eller begrense konsekvensene som med andre ord, det alvorlige problemer. To tredjedeler av den gruppa her også alvorlig, rød da, på psykisk helse, og da det alvorlig funksjonssvikt, kreftene, sviktende krefter, motivasjon og eller ferdigheter I forhold til krav for omgivelsene og egen omsorg, for eksempel. Så betyr altså at dette en gruppe som har store problemer på begge de områdene her. Og det betyr også at det et behov for høy kompetanse på tvers av to fagfelt innenfor det kommunale rus- og psykisk helsearbeidet. Hvis vi da ser på levekårsområdet bosituasjon, som jo var en ting som Jan Fredrik pekte på, så det sånn at 17% av dem som da I alvorlige ropgrupper, de da på det såkalte rød. Det betyr at de bostedsløse, inkludert hospits, lavterskel og tilfeldig hos andre. Det sikkert sånn at de har en litt skrapet leilighet. Her folk som ordentlig utsatt for dårlige boforhold. Og det jo da, man sier, da, utfordringer. Samtidig så det jo sånn at over halvparten av den gruppa her som har de alvorlige rus- og psykisk helseutfordringene, altså kommunen I stand til å gi adekvate tilbud gjennom grønn. De altså etablert permanent og tilfredsstillende bosituasjon for over halvparten av den alvorlige ropgruppa. Så spørsmålet mens Jan Fredrik, med fare for å strekke deg litt langt, vil være veldig opptatt av det tallet der, så vil jo da, hvis den skal ut fra en suksess, så vil den være opptatt av 55%. Hvis man da ser på det med meningsfull aktivitet, som sannsynligvis har vært en av de områdene hvor vi har vært svakest, så det altså 60% som da I svært lite eller ingen form for meningsfull aktivitet. Og nå sier jeg at det noe spesielt enkelt å utvikle meningsfulle aktiviteter sammen med den målgruppa her, men det I hvert fall litt noen spesiell styrke for å prøv å tenke at du skal gjøre noen ting med et alvorlig rus- eller psykisk helseproblem, at du står deg totalt uten aktivitet. Min erfaring med brukerplan etter å ha jobbet med ut mot kommuner, særlig I Nord-Norge, det første at det en dobling I antallet kommuner som kartlegger I løpet av 5 år så har vært en dobling. Det betyr altså at kommunene etter min mening har en unik mulighet til kunnskap om egne brukere, egne tjenestetilbud, og de styrkene og utfordringene som det tjenestebudet har. Og når man da kan bruke fra oss som kompetanssenter, vi jobber mye med, sammen med KORUS, og tilbakemelde og drøfte med kommunene, hva det vi, hvordan kan vi forstå de tallene, hva sier tallene om deres kommune, hvordan går det an å forstå dem, og hvordan kan dere bruke de resultatene I tjenesteutvikling. Jeg tenker at det et unikt potensiale for å drive tjenesteutvikling. Og så langt så det et
betydelig uutnyttet potensiale I brukerplanen på den måten. Hvis dere ser på FAFO-evalueringen, og de har jo hatt tre, men jeg tar da ut nummer fra nummer tre. Så en interessant greie jeg gleder meg til å lese rapport nummer fire, fordi at har vi nådd opptrappingsplans mål om ressurstilgang, og der har jo, sånn som jeg klarer å lese det, regjeringen bestemt seg for at, å forstå Husbankens tall på en sånn måte at det egentlig overoppfylt. Men der går det an å lese mellom linjene I FAFO-evalueringen at det har vi lyst til å se på. Det sånn? De kommunale utfordringene med ropgruppa for det første generelt da, å kunne tilby et godt bo- og tjenestebud for ropgruppa. Så det sånn at det en presset kommuneøkonomi, og det særlig da demografien, og da det særlig små kommuner de peker på. Og at, som jeg snakket litt om det med Norge som en prosjektnasjon, altså at etablerte tilbud bygges ned eller videreføres ikke etter en prosjektperiode. Og det tenker jeg sånn, som vi egentlig bør bli mye flinkere til alle sammen, det der med at når vi søker om penger og får penger, hvordan har vi tenkt at de pengene der, eller det prosjektet skal leve når de statlige pengene over? Og noen ganger tenker jeg at det litt uforsvarlig å starte den typen ting uten at den har sikret seg det. Det noen senere I dag som har god erfaring med det, at vi starter ikke med ting uten at vi får kommuneledelsen med på at det skal vi fortsette med etter at vi ferdig med statlige penger. Og så streven da med å finne gode samarbeidsformer mellom kommuner og spesialisthelsetjeneste handler selvsagt om ressurser, men også om det med ulike tilnærminger av kultur og diagnostisk versus helhetsbilde. Og for meg som en sann kommunevenn, så jeg jo henrykt over de endringene som skjer I helse- og omsorgstjenesteloven ved at kommunene nå har fått en gjensidig veiledningsplikt som likestilt med spesialisthelsetjenestens veiledningsplikt. Sånn at en forventer at begge de to nivåene skal veilede hverandre. Det siste har nok ikke helt hverken alle kommuner tatt inn over seg, eller for den slags spesialisthelsetjenesten, men at det der vil være på sikt viktig for å få til en gjenbyrdighet mellom de to. Det samtidig en betydelig nedgang I antall bostedsløse. Og bolig for velferd jo det siste skuddet på stammen når det gjelder det der med langvarig boligsosial innsats. Men mangel på egnede boliger jo fortsatt et problem, og for mye midlertidige boliger. Hvis den da, som Jan Fredrik sa, vi har jo I hvert fall vært igjennom hvem som skal gjøre hva, det landsomfattende tilsynet, og det jo da, treffende nok betegnet som det henger dårlig sammen. Det jo sånn at helsetilsynet har jo vekt, de har jo en vekt på det de ikke har fått til. Så de som da har behov for mye ros, eller for den slags skyld for å styrke selvbildet, får som regel sjelden det gjennom å lese helsetilsynets tilsynsrapporter. Men de samtidig veldig god informasjonskilde for hvordan det står til. Og det en suksess, eller det en utfordring? Det jo sånn at 7 av 10 kommuner har lovbrudd, og man må jo si at det må jo nesten kunne sies å være en utfordring. Samtidig så det jo 27 kommuner som ikke har lovbrudd. Det vil si at det så mulig å gi et forsvarlig tjenestetilbud, men som Jan Fredrik også sier, det vel å kalle det en dundrende suksess, det at du ikke har lovbrudd, det kanskje å overdrive litt. Du bør jo opp på god faglig praksis. Så det jo da forsvar kartlegging av bredd I tematikk, også her. Rusmiddelbruk, psykiske lidelser, somatikk, helsesituasjon og for den slags skyld boforhold. Og den somatiske modulen som ble bygd inn I pakkeforløpene I spesialisthelsetjenesten kom jo der nettopp av samme grunn og samme svakhet der som Jan Fredrik snakket om. Lite planmessig tjenestytning, mangler mål og tiltakene sjelden evaluert. Og der tenker jeg at det med feedback-verktøy jo noe av det smarteste den kan begynne med, og mange kommuner driver noe med sånn klient- og resultatorientert behandling, eller FIT, altså feedback-informerte tjenester, så det en smart måte å få brukere med på å fortelle de tjenestene de har nå tilpasset dine behov. Lite samordnet tjenester på tvers av kommuner, selvsagt. Innav mellom rus, psykisk helse, I den grad de ikke integrert, og hjemmesykepleie NAV.
mellom kommune og spesialisthelsetjeneste. En tredjedel med lovbrudd, to tredjedeler er da definert av kommunene er da definert som forsvarlig. Det jo ikke akkurat sånn at det grensesprengende ny visdom, det man jo, kan jo ikke si. Det her jo vært gjentatt gang etter gang, på you name it, det trenger ikke gå til forskning en gang. Men så var det jo søtt som greie, her var det sitat, det etablert faste samarbeidsmøter og så videre. Så det finnes også eksempler på selvfølgelig at kommuner gjør godt arbeid, også når det gjelder samordning. Noe som kanskje mer bekymring, i hvert fall like bekymringsfullt, at de påpeker at det får planlagte tiltak for akutte forverringer eller kriser. De identifiserer at det få kriseplaner i bruk. Og det også hvis de ser på brukerplantallene, så det bruken av kriseplaner. Da vil velge å kalle det mestringsplan, you name it, men altså det der at den har en omforent plan sammen med bruker og relevante tjenester. Hva gjør vi hvis ting skjer seg igjen? At det få av dem for en gruppe som helt åpenbart med jevne mellomrom vil ha i krise, det bekymringsfullt. Det bekymringsfullt for mulighetene for tjenestene til å gripe inn rett, men det bekymringsfullt med tanke på brukerens liv. Og lite oppmerksomhet da, rundt det med somatiske helseplager. Og så svikt i oppfølgingen. Og her det sånn, hver fjerde kommune dårlig, men tre av fire kommuner altså forsvarlig, så ja, det jo ikke så verst det da. Vil noen si. For eksempel meg. Det stemmer jo da med kommunens selvbilde. Dette da fra IS-24-8, hvor det da sånn at de fleste kommunene sier at de i stor grad, eller i svært stor grad, da følger opp somatiske helseproblemer. Det interessante at det jo ikke noen forskjell i hvordan de gjør det mellom de grupperne her, men det noe sånn. Og det lite veiledning med sikte på mester og bo. NAV avgrenses i veiledning til økonomi. De har altså ansvar for mye av tildeling av boliger, men å fortelle folk hvordan de skal bo hjem, det gjør de ikke. Og det interessante her jo at helsetilsynet faktisk foreslår en lovendring med en kommunal plikt til å sikre varig bolig. Og det skal jo bli interessant å se hvordan det der blir håndtert politisk. Og manglende kompetansestyring. Og jeg tenker at vi som kompetanssentra, NAPA, Korusan, RVTS, you name it, har forsømt oss litt når det gjelder det med å bistå kommunene i å utvikle gode kompetanseplaner. Hva slags kompetanse har vi? Hva slags kompetanse trenger vi nå og fremover? Og hvordan skal vi kunne klare å tilfredsstille det gapet? Kompetanseheving er ikke et individuelt ansvar og en individuell lyst, det er et tjenestansvar. Hvis vi da ser på IS-24-8, altså 2019-versjonen, som ser sånn ut, veldig fancy farve, så er det fire hovedtrekk som jeg vil ta ut da. Det ene er at det har vært en årsverksøkning, hvis den ser fra 2015 til 2019, som er den, den tidsperioden hvor det er sammenlignbare tall, så har det vært en 19% økning i årsverk for voksne, hvis den da korrigerer for befolkningsøkninga. Det betyr altså at for kommunene så har det på det feltet her vært en, hva vil si, en relativt betydelig ressursøkning. Nå sitter sikkert folk i salen her og lurer på hvor er noe dem hen, men for landet som helhet så har det altså vært en ressursøkning på det feltet her. Dels betydelig, vil jeg si. Det er også sånn at cirka to tredjedeler av de årsverkene her går til ROP-gruppa. Alvorlig sammensatte lidelser. Solveig og kompani viser jo til at mangelen på egnet botilbud for den mest alvorlige ROP-gruppa er en av de mest utfordrende områdene. Og det er jo interessant at når kommunene da blir spurt om hva er det dere er mest fornøyd med ved tjenestene deres, så er to tredjedeler av dem fornøyd også med tilbudet til ROP-gruppa. Men det er sånn at de er enda mer tilfreds med forløp 1 og forløp 2 i sammen og mestring. Har opptrappingsplanen hatt noe effekt? Så er det to spørsmål, to ting det går an å trekke ut fra IS-24-8. Det ene er at færre kommuner nå bruker de økte midlene gjennom opptrappingsplanen for rusfeltet til formålet. Så det er en reduksjon i, det er jo, hvorfor er det sånn, men det er i hvert fall en påpekning.
Og det færre kommuner som sier at opptrappingsplanen har direkte konsekvenser for eget rusarbeid. Og min refleksjon der definitivt ikke Solveig og dem sin. Så det interessante her det der med frie midler versus øremerket midler. Så legg dem inn I rammer, eller skal du gi øremerket midler? Det jo en politisk enighet, interessant nok I Norge, om at det veldig viktig med frie midler. Men jeg opplever at det samtidig en betydelig faglig misnøye med det, fordi at de da opplever at det tyter ut I en eller annen inne, så vi får aldri kloa I de pengene. Det at det har vært en ressursøkning tyder på at noe har det I hvert fall skjedd. Men den diskusjonen om frie midler versus øremerket midler det nødvendig å ta videre I fagfeltet etter min mening. Hva kan så si at det kommunale suksesser for alvorlige ropgrupper? Og jeg tenkte jeg skulle ta, nå ettersom jeg da representerer eller jobber på NAPA, så tenkte jeg skulle ta fram to ting. Det ene ACT og FACT, som jo en samhandling på tvers av forvaltningsnivå. En sitter altså ikke I spesialisthelsetjenesten for sin gren og kommunen på sin gren. Og det en tanke om å gi helhetlige, koordinerte tjenester, jamfør og det som Jan Fredrik og I og for seg andre rapporter har sagt noe om, at det et problem med samhandlingen på tvers av nivåer. Den aktivt oppsøkende, tverrfaglig sammensatt, og det et langvarig tilbud. Og cirka 200 kommuner, så det betyr at cirka halvparten av Norges kommuner på en eller annen måte nå involvert I dette, og det fortsatt en statlig satsing. Det tenker jeg en måte å jobbe med mer, på en annen og bedre måte med den målgruppa her enn den har gjort før. Og vi har stor glede av å samarbeide med NK Rop rundt det med ACT og FACT. Og hvis det andre som jeg tenkte jeg skulle ta frem, det var housing first. Så hvor tjenester skal følge individene, ikke hus. Bolig først, deretter hjelp, støtte, behandling. Brukere skal ha reell medbestemmelse knyttet til valg av bolig. Det altså ikke sånn at boligkontoret skal si at du skal få lov til å bo I den 30-leilighets mini-institusjonen som vi har klart å bygge opp. Du skal få lov til å være med på å si hvor du vil bo og hvordan du vil bo. Og hva slags type oppfølging han eller hun skal få. Som jo en helt annen måte å tenke på enn den har I en del kommuner per dato. Cirka 20 kommuner deretter, herunder flere av de store, så langt involvert. Det altså et betydelig forbedringspotensial for å stille mildt, for å involvere brukeren I langt større grad I det å få og bo. Få en bolig og bo. Oppsummert. Nasjonale tilstandsrapporter viser et felt preget av store utfordringer, lite endring over tid, mangel på boliger for målgruppa gjennomgående, fra prosjekt til drift, stor utfordring. Men samtidig mange kommuner har tilfredsstillende eller gode tjenester, det altså mulig. Det gjøres mye arbeid, bra arbeid lokalt, metodeutvikling, implementering og dreining I tenkning. Takk for meg.